greit der ute? Maria, Ida,
du, deg, du og deg bak der. Ole ga meg ikke noen vinnerpris til barn, så ikke noe til hei til han. Han må drive en sjappe. Han driver en kul sjappe, han må drive en. Skjønner du, skjønner du. Jeg har fått døren vår. Kan Fredrik, for å putte bossen sin riktig. Mats-Henrik, kom igjen, hva skal du si? Og Kristian, i undermotsta. Nye takler. Kjent, takk for alt. Takk for alt. Takk for det. Ja, det er bokstav! Nå kan alle ta seg bokstav. Nå blir det sånn. Det blir vannpartig. Det er lov å ta seg bokstav.
Takk for oss. Ja, men. Ikke det tidløst bygg, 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 ingenting? For en oppbygging til ingenting.